Jeg henter moppen. Åh, Sara, du har ødelagt naturfagsselskapet mitt helt. Har jeg ikke? Det var bare et uheld. Nei! Pappa, det er natrium. Vann vil få det til oss. Nei, det var det som ikke skulle skje. Jon har rett. Alle tar det med ro og går ut. Kom nå. Men det begynte jo akkurat å bli bra, jo. Jeg ringer brannmann Sam. En kjemibrann i Bronwyns kafé. Det er en kjemibrann i Bronwyns kafé. Men vi er der. Åh, nei! Åh, min Georg! Kom igjen, vi drar! Hva slags kjemikalier dreier seg om? Det er natrium. Men det er alle slags kjemikalier der inne. Åh, lurer på hvilken slukke Sam vil bruke. Jeg vet det. Jeg også. For hvis du er et vil, kan du alltid slukke med Sam. Dere har lært det. Du slukker kjemibrannen, Elvis. Jeg tar for meg alt det andre. Dette er titan. Vårt nye redskap til sjøs. Hvor er vanntankene? Titan har ingen vanntanker, sjef. Hun pumper opp vann rett fra sjøen. Åh, jaså. Fabelaktig. Sannelig. Og hvis dere blir med meg til baugen... Kan du noen sjømannsknuter, Ben? Selvfølgelig. Grunnleggende sjømannskunnskap. Åh, kan du lære meg en? Så klart. Vi kan starte med trompetstikk. Lat som om denne enden er en liten brun ål. Åh, ja visst. Jeg liker ål. Ålen kommer ut av hulen, glir inn i hullet, ut av hullet og inn i hulen igjen. Åh, kan jeg få prøve? Så klart. Vel, jeg får gå og pakke ut, ja. Greit. Liten brun ål. Glir inn i hullet. Så skal vi se på Juno, vår nye resebåt. Hun er faktisk en vannskutersjef. Å, jaså. Fabelaktig. Jeg tror ikke dette stemmer. Jeg kan ikke røre meg. Vent på meg. Ja. Plattformen ser litt liten ut, Mikkel. Er det trygt å fyre av fyrverkeriet herifra? Jeg skal ikke fyre det av herfra. Jeg fyrer det av i trygghet fra kaja. Med denne, en detonator. Må visst finne fram sjøbeinet. Er du helt sikker på at du ikke trenger hjelp, Mikkel? Nei, det går bra. Jeg setter opp dette her på et øyeblikk. Ja, ja. Hvis du er sikker, så... Jeg setter denne i trygghet her borte. Hun kan gjøre sine 50 kilometer i timen. Kan det være knop, sjef? Knopp. Og dere kjenner jo Neptun. Så der omvisningen er over. Hvor har du vært, brannmann Elvis? Beklager, jeg ble litt hindret. Høft da.
det begynner å blåse litt. Klarer Mikkel seg der ute? Ja da, han klarer seg fint. Her deg! Jeg satte meg på knappen. Au! Mos! Mos! Gikk det bra? Ja, jeg tror det. Men jeg kan ikke røre meg. Jeg sitter fast mellom en stein og en annen stein. Ikke vær redd. Jeg har en walkie-talkie. Nei! Håper fossilene mine ikke er ødelagt. Vi er nødt til å skaffe hjelp. Hva med bestefar? Han kan ringe onkel Sam. Det ordner seg! Vi henter hjelp! Hva er det med de fossilene dine? Jonas her er for en hyggelig overraskelse. Det var ikke en ulykke. Mos har fått ned et juv og sitter fast mellom to steiner. Uff da, rolig. Ingen panikk. Jeg ringer brandmann Sam. Jeg fatter ikke hva som har skjedd med brandmann Elvis i dag. Nå har han gjemt hjelmen min. Det virker nesten som om han vil miste jobben. Mus Roberts har falt ned i et juv og sitter fast mellom to steiner. Jeg ringer Tom. Kom igjen, Penny. Vi får det snart opp derfra. Tom, send ned en dobbeltsele. Ok, Sam. Den er på vei. Ok, Tom. Senk meg ned i kløfta. Kom nå, Mos. La oss få deg opp herfra. Det går ikke. Jeg sitter fast. Vent nå litt grann. Det er ikke du som sitter fast. Det er ryggsekken. Dette bør fikse det. Takk, Sam. Supert. Vent. Alle fossilene mine. Du lot dem være igjen i Moses ryggsekk. Lyset synes helt tydelig her ute. Over. Oppfattet. Bra jobba, Penny. Du er god til dette her. Over. Ja vel. Takk, Ben. Du er ikke så verst selv. Uansett, over og styrt. Jeg mener ut. Øynene mine! Og så var jeg jammen meg ned igjen. Vi er like ved det fjellet som ser ut som en kroknese. Jeg synes vi skal gå tilbake. Aldri! Skattejegere gir aldri opp. Og Georg? Denne veien! Hvor er du? Jeg ser deg ikke. Georg! Jon! Det er mat! De er vekk! Forsvunnet i tåka! Lille Georg! Slapp av, Dolly! De kan ikke ha kommet langt. Jeg skal finne dem. Kom inn, Sam! Kom inn, Ben! Oppfattet. Da passer det bra å teste tåkelur. Ørene mine!
Jeg vet. Ned trappa. Igjen. Da vet vi at tåkeluren virker. Deg. Pappa, hjelp meg! Georg er forsvunnet, og jeg klarer ikke å finne ham! Georg, er du der? Greit, da skal jeg bare feste kamera. Jeg klister det forsiktig på skallet, og ferdig! Jeg sjekker om vi har signal. Fantastisk utsikt. Trenger ikke se på skilpa. Ja, alt virker utmerket. Flott, Sam. Så slipper jeg henne løs, og det er det. Kan vi dra hjem? Ja da, sjef. Så klart. Armene mine ryker snart. Men det var jo omkring her et sted. Det var ikke noe skilpadde. Det var bare tang. Kan vi gi oss nå? Nei, Georg. Var det ikke for deg, så ville vi ha vært på Neptun og sett den allerede. Vi må fortsette å lete. Det ser ut som det blir dårlig vær. Jeg synes vi bør dra hjem igjen nå. Forresten, hvilken vei er hjem? Der! Jeg ser den! Ro i vei, Georg! Dette gleder jeg meg til. Godt å ha fast grunn under føttene igjen. Kyllingpastaen kjennes bedre nå? Ja, Sam. Mye bedre. Sånn. Nå skal vi bare finne riktig frekvens. Så burde vi kunne se alt skilpadden gjør. Det er super, Ben. Oi, Sam. Den skilpadden gynger en del, må jeg si. Plager kyllingen deg igjen? Jeg tror jeg skal få meg litt frisk luft. Jeg orker ikke ro noe mer, Mandy. Armene mine kommer til å falle av. Vær stille da, Georg. Det var heller ikke skilpadden. Det var bare en stokk. Jeg vil dra hjem igjen. Bølgene blir kjempedigre. Ok da, Georg. Jeg får nok aldri sett en skilpadde. Hvilken vei skal vi dra? Den veien? Jeg sa den veien, Georg. Ok. Jeg prøver det, men bølgene drar meg denne veien. Men vi er jo på vei mot klippen! Nei, hva skal vi gjøre nå, da? Nå som han tror jeg er en hund, viser jeg ham hvor deilig det er å ta et bad. Nå trenger jeg bare å gå ut av badet. Så vil radar hoppe oppi. Wow! Radar, stopp! Kom her! Vel, jeg må si jeg føler meg litt tåpelig. Runde 3. 100 meter dyr med eiersprint. 20 bonuspoeng til vinnerne. Klar, ferdig, gå! Og vi er i gang. Mandy og Nipper tar ledelsen. Fulgt av Sara og Leon. På tredje plass ligger Georg og Ulrik. Så stopper for en bit, løvetann. Kom igjen, Ulrik! Og blir tatt igjen av Norris. Kjapp som et lyn. Nipper hadde løpt så mye fortere hvis jeg ikke hadde holdt ham igjen. Nipper,
Hvis jeg løsner deg fra båndet, lover du å oppføre deg? Jeg tar det som et ja. Løp som en vind! Vipper! Nei! Løp videre! Nei! Døra har smekket i lås! Vi får ringe brannmann Sam! Brann i Bronwyns kafé, og Nipper og Leon er innesperret. Gamle dame, prøv disse håndvarmerne, du. De er for varme! Mine stakkars gammel damehender! Ta det med ro, stasjonsmester, lille gamle dame. Prøv denne deilige varme suppen i stedet. Varmt! Alt for varmt! Min stakkars lille gammel damemunn! Den lille gamle damen er veldig gretten, Sam. Ja, visst, Elvis. Ja, visst. Det er så mye lenger enn jeg trodde det var. Jeg vil gå tilbake til bussen nå. Ja. Hendene mine er som isklumper. Vi kan ikke gi opp nå. Husk på at vi sitter på første rad. Se der! Der er Newtown. Kom igjen! Jeg ser en snarvei. Vi er nesten framme. Mandy! Ikke glem Pantypandaspeider-ordtaket. Hold deg alltid på veien. Denne veien, alle sammen. Men vi er der på en blod. Mandy! Det gikk bra, mamma. Jeg sitter på et tre, men jeg vet ikke hvor lenge det kan holde. Hold fast! Kan noen ringe brandmann Sam? Det var bedre. Et tepp uten hull, suppe som er passe varm, og et godt varm kontor. Meget godt gjort. Men det flod henger i et tre over en dyp kløft. Men det flod henger i et tre over en dyp kløft. Tom, vi trenger deg ved Newtownveien. Jeg er på vei. Jeg tar Merkur. Elvis og Penny, dere tar Venus. Elvis, ta med suppa. Jeg tar med tepper og håndvarmere. Hun er der nede! Mandy! Det er brandmann Sam! Jeg kommer og henter deg! Skynd deg, Sam! Få ned dobbeltselen, Tom! Det står her at du skal trykke på aktiveringsknappen 2 ganger for å komme inn i menyen. Men hvilken er det, da?
Jeg vet ikke, Penny. Nå, finner dere ut av den nye sonaren? Vel... Vi sitter fullstendig fast. Den røde knappen er nok til å åpne menyen. Ja, og så skifter du innstillinger med den gule og grønne knappen. Sånn, ja. Den virker. Kanskje lek med kjempegrønnsaker ikke er så dumt allikevel. Jeg var våt. Jeg mistet opptakeren da vi kullseilte. Nå får jeg aldri de innspillingene. Det er min feil. Beklager, Charlie. Jeg skulle ikke prøvd å ta over styringen. Ta deg rolig, Ben. Nei. Du er kapteinen på skuta, Charlie, og kjenner farvannet omkring Pontypandy bedre enn noen andre. Så, hva skal vi gjøre nå? Vel, kommer noen til å finne oss? Det er de sikkert. Men frem til det er vi nødt til å holde motet oppe. Hvordan da, Charlie? Sånn alle Pontypandy-sjømann i gammeltid gjorde. Ved å synge Pontypandy Shantyen. Jeg tror ikke jeg kan den. Ta deg rolig, jeg skal lære deg den. Stekk ut kursen mot kysten av mitt Pontypandy. Se etter lyset som fører meg frem. Fordi jeg har seilt til de fjerneste landene. I storm og i stille, nå vender jeg hjem. Det var så kult å lære Elvis og Penny å bruke sonaren. Bedre enn å slåss med kjempegullrøtter? Mye bedre! Hei, folkens. Dere har ikke sett Charlie og Bronwyn, vel? De er ikke i kaféen. Merkelig. De skulle vært tilbake for lengst. Gareth, kan du passe på Sara og Jon? Jeg drar og henter hjelp. Charlie, Bronwyn og Ben er i havsnød. Er Charlie, Bronwyn og Ben i havsnød? Vi trenger helikopteret. Elvis, du ringer Tom Thomas. Greit, Sam. Wallaby 1. Charlie, Bronwyn og Ben er i havsnød. Jeg er på vei. Jeg tar Juno. Dere to tar Neptun. Jeg tror vi trenger den nye sonaren. Plattformen, Ben, men jeg kan ikke se noe til Mikkel. Det kan jo hende han har hoppet over bord. Jeg sjekker området. Jeg holder meg her. Penny, Elvis, dere tar kanonene. Hjelp! Jeg er her borte! Jeg har jo fløyte! Kommer, Mikkel! Sam! Jeg har deg, Mikkel. Bra jobba, Ben! Takk, Bronwyn. Det var leit det med fyrverkeriet, Mikkel. Det var min feil. Jeg skulle vært mye mer forsiktig med den knappen. Vel, det var ruskott der ute i dag. Antagelig styrke 3. Betyr det at det ikke blir noe fyrverkeri allikevel? Jeg er redd for det, Jon. Havets flammer blir aldri noe av. Det kan bli det, hvis jeg hjelper deg. Vi to kan dra ut med titan. Jeg elsker fiskesnabber. Gjør ikke du og Trevor? Liten brunhold blir inn i hullet. Du skal få æren, Sam. Ja, takk, sjef. Hør etter, alle sammen. Hva er det som skal skje nå? Jeg erklærer herved Pontypandy Sjøredningssenter for åpnet! Hurra! Og vi er i gang!
Det der ser virkelig ut som havets flammer, Mikkel. Men denne gangen slukker jeg det ikke. Vi skal ikke kjøre så veldig fort, vel, Sara? Jo visst, veldig fort. Vi må vinne løpet. Dere vil snart oppdage at det blir jeg som vinner. Du kan drømme, du. Du har aldri vunnet. Nå, er dette alle deltakerne? Ikke helt. Gi plass til Olja Lyre. Men dette, han er jo voksen. Det er imot reglene. Reglene er at det er ingen regler. Greit, er vi klare? Er det plass til en til? Hva er dette? Hils på Tordenraketten 2000. Jeg får ta med flagget mitt ned til svingen. Ikke la den eksplodere. 3, 2, 1. Ikke la den eksplodere. Utskyting! Gi plass til Tordenraketten! Dette er så kjempeurettferdig! Ta vekk foten fra bremsene, Jon! Men jeg liker ikke fort! Hvor er pappa? Han er på vei mot kaja. Han forsvant uti! Han er på vei ut til havs. Jeg pleier å gjøre det. Vi må nok ringe brandmann Sam. Jo Sparks er på vei ut til havs på en rakettdrevet sveveolabil. Jeg tar Juno, dere tar Neptun. Jeg kan trenge støtte. Penny, hør på talen min til Sam og fortell hva du syns. Det er med utrolig strålende glede. Hva driver dere med? Skriver en ny sang, sant, Penny? Det er med utrolig strålende glede. Du, skriver du. Ja, nettopp, Sam. Vi finner på en ny sang. Det er med utrolig strålende glede, du bidu. Georg, det står her at fuglen du så bare var en måke. Det er ikke noe rart eller noe nytt. Du og den boka. Ja, du må finne på noe annet for å bli den beste oppdageren, altså. Sånn som en båt. Jeg kan se en båt, liten og hvit og med seil. Det står at en sånn båt kalles jolle, som den vi seilte i. Det er den båten vi seilte i. Herr Evans, båten driver ut til sjøs. Vi er strandet. Hva? Vi er nødt til å bo her på øya. Jeg kan ikke bli her. Jeg skal fiskepinne til middag. Nei. Hva skal vi gjøre nå? Vi er skipbrudne. Ok. Jeg trenger litt gress. Grønne pinner. Og greiner. Jon, hva gjør du med pølsene mine? Jeg har tenkt å lage røyksignaler. Her står det hvordan man sender opp 3 røykdotter i en nødsituasjon. Røyksignaler.
Det var veldig smart. Se her. Tre røyksignaler. Det betyr nødsituasjon. Speiderne må være i trøbbel ut på øya. Jeg blir nødt til å ringe brandmann Sam. Ingen Sam her. Da kan jeg skrive tal. Det kommer SOS fra Ponty Pandy øya. Penny, ta Neptun ut i øya og sjekk at speiderne er ok. Det skal vi, Sam. Og det er da at Georg Mann redder ham. Hva er det som skjer? Bestefar! Hjelp! Hjelp! Jeg er på et løpstog! På tide for Georg Mann å komme til unnsetning med sin nye spesialdingsboms. Ba-ba-ra-ba-ra-ba! Georg Mann til unnsetning! Georg Mann, hva er det du gjør her da? Jeg er kommet for å fly deg i sikkerhet. Fly meg? Ja, med denne Georg Manns jetpakke. Ser ut som den lekker. Lekker? Hva? Hvorfor da? Den der ser veldig farlig ut. Nipper, hva er det du gjør her? Vi er nødt til å komme oss ut. Vi må få med oss Nipper. Jo da, jeg tar og ringer til brandmann Sam. Georg Preis og Jon er midt på viaduktbroen i Ponty Pandy Expressen, og den står i brand. Georg Preis og Jon er midt på viaduktbroen i Ponty Pandy Expressen. Og den står i brann! Vi er på sjøen, sjef. Vi drar dit så raskt vi klarer. Det spørs om det blir raskt nok. Lang tid å komme til land. Og etterpå det så må vi få Jupiter opp til jernbanebrua. Jeg har en idé. Kom inn, Tom. Løp situasjonen med viaduktbrua. Møt oss der. Jeg er på vei. Du vil få bruk for all sonar-navigasjonstreningen du har fått, Elvis. Vi kommer til å ta Titan opp Ponty Pandy-elva. Fabelaktig sak. Kom igjen, jenta mi. Så, du trenger en skikkelig stor vannpumpe. Ja, og den må være veldig kraftig. Kraftig, greit. Og supersprutete. Stor, kraftig og supersprutete. Greit. Her har jeg akkurat det du trenger, Mandy Flod. En sprutmester 2000. Helt perfekt. Det blir den, Mandy. Kom nå, jeg hjelper deg å koble den til. Veldig bra, Penny. Helt riktig. Takk, Helen. Så skal vi se hvordan det går her. Ikke verst, Elvis. La oss se om pasienten kan stå på det. Opp med deg, stasjonsmester Stil. Vi må visst bandasjere litt på ordentlig dag også. Eller hva? Ah!
Pita! Bra jobba, Sara! Det der blir en kjempeflott fontene. Pappa, det gresset må bli kortere og jevnere. Det skal bli, Mandy. Jon, luk fortere. Og Georg, spre det ut. Men det stinker! Den beste hagen i Pompe Pandy, husker dere? Heia, team! Hagestorm! Jeg må si, dere gjør en flott jobb. Og bare vi får satt opp denne sprutmesteren, blir det enda flottere. Ja da, kom igjen. Mamma kommer snart hjem. Og fuglebadfontenen kommer til å gjøre hagen helt fantastisk. Det er gjort på et øyeblikk. Ferdig! Er du ikke? Det er 5 sekker igjen, Georg. Vi trenger all gjødselen for at blomstene skal bli fine. Jeg hater hagearbeid. Er det snart ferdig, Jo? Nesten, Mandy. Bare en liten sjekk. Så, skru den på gradvis. Det kan være svært kraftig, vet du. Ok, Jo. Det der var ikke noe særlig. Hæ? Fortsatt ikke nok. Hold dere unna! Den er etter meg! Hjelp! Hjelp! Du har rett. Den er søt og morsommere enn steinene til mus. Hei, unger! Ikke mat dyrene! Nei da, mus! Kom igjen, geologer! La oss se på litt sandstein! Kom, Lily! Den er så søt! Mus, får vi sett noe riolitt, eller? Det får vi. Bare et lite stykke oppi her. Å, knallbra! Kom igjen, steinspeidere! Følg på! Se, Lily! Den følger etter! Oh! Den lille lekkebysken kan da ikke være langt unna. Nei, Radar. Jeg leker med deg senere. Greit. På tide å fortsette øvelsen. Ok, Sam. Jeg går og ruller ut slangene. Det ser faktisk ut som han prøver å fortelle deg noe, sjef. Vel, jeg lytter bedre med en god skive toast med syltetøy innenbords. Stopp! Herfra kan dere se en mengde spennende steinformasjoner. Sau! Den er skikkelig glad i havrekjeksene dine. Å nei, du har ikke flere. Sau! La meg se om jeg har noe vi kan mate den med. Å, kanskje den vil ha et eple? Kom igjen, Lily! Ok, steinspeidere, vi fortsetter. Du er jammen meg glad i steinene dine, mus. Ja, det er sikkert. Det er bare én ting som er bedre enn å se på stein. Det er å klatre på dem. Kom igjen! Det holder, Lily. Vi må følge etter mus nå. Det var det. Alt klart. Ja, der, Radar, jeg kommer. Men jeg skjønner ikke hva som er så viktig. Jeg tror han prøver å si at toasten din med syltetøy sitter fast på rumpa til Elvis, sjef. Han har rett, sjef. Her er han. Vil du ha han igjen? Nei, det er greit, brannmann Elvis. Jeg går og lager en ny. Flink ut, Radar. Det hender at dyr vet mer enn du tror, vet du. Forsiktig, Elvis. Ta det med ro, Sam. Jeg mister... Jeg tror jeg henter en ny boks. Og jeg henter en mopp. Stasjonsmester Stil, vi har rodd i en evighet. Det har ikke kommet noe sted. Tullball, vi har dratt langt.
Jeg ser fortsatt båthuset. Det er årene. De virker ikke skikkelig. La meg få prøve. Du til venstre, jeg til høyre. Nei, din venstre, nei. Du går til venstre, jeg går til høyre. Vær forsiktig, stasjonsmester Stil. Ikke vær redd, jeg står stødig som et fjell. Det går bra. Jeg var kaptein på rolaget til Pontypandy, vet du. Var du, bestefar? Wow. Men jeg er medlem av Pontypandy fugleklubb, og jeg oppdaget en perlugle forrige uke. Hæ? Gjorde du? Hvor? Kan vi få se på den? Selvsagt, den veien. Ta det rolig. Jeg får oss dit på et øyeblikk. Au! Bestefar er topp. Hvor er vi? Hvor er ugla? Kanskje vi bør dra tilbake? Det begynner å bli mørkt. Nei, vi kan ikke det. Jeg har en masse gode ideer som... jeg vet om en skjult hule. Og jeg vet om en skjult lagun. Og jeg vet om et herlig piknikområde. Jeg vet om et flott fiskested. Vet en av dere hva den bruselyden er? Det er den store fossen. Og vi nærmer oss den hurtig. Hva i all verden? Roboten burde jo vært her nå. Stasjonsmester Stil! Gareth! Det er noe gærent. Jeg må vel ringe brandmann Sam. Det var det. Ferdig. Igjen. Alarmen går! Unnskyld. Stasjonsmester Stil, Gareth, Sara og Jon er forsvunnet på elva. Og det begynner å bli mørkt. Vi får ta med oss Saturn. Hva er det du gjør? Jeg har laget en kanon. Så har jeg lagd et seil av mammas nattkjole. Og så en skattkiste av pappesker. Og så... Det er for mange ting, Georg. Den må jo være piratete. Jeg skal skaffe flere ting. Min del av skipet skal bli kanonbra. Så var det deg, Sam. Prøv å gå med lappen på. Jeg beklager, frøken Chen, men dette er fullstendig nytt for meg. Ta det rolig, Sam. Herm etter meg. Elvis, vi bør nok dra til stasjonen og jobbe. Jeg kan øve der. Unnskyld, frøken Chen. Enda flere ting? Ja! Jeg har årer! Og se hva Bronwyn hadde på kaféen! En helt ekte tønne! Gi deg! Du gjør din side av skipet alt for tungt! Det skal bli det mest piratete piratskipet i hele verden! Bare stopp! Stopp, kjær! Slutt! Det blir veldig fint, Sara. Nei! Vi får ringe brandmannen Sam. Teatret er ferdig, sjekket, sjef. Prima! Og hvordan går det med stjernene våre? Og etter din replikk kommer jeg inn med min replikk. Se, sjef, følg med. Ikke nå, brandmann Elvis. Det er alarm. Georg og Hanna har havnet i sjøen i et sjørøverskip. Georg og Hanna har havnet i sjøen i et sjørøverskip. Tom,
deg på kaia nå. Ja, på vei. Bare sjekk om kysten er klar. Men mamma og pappa har jo lagt seg. Ingen får øye på den nå. Kysten er klar. Så nå må vi bare finne alle lekebiskene som finnes. Gjett om jeg skal lage den beste overnattingsblingsen i verden. Nå skal den bare ristes. Er du sikker på at du burde gjøre det der, Georg? Så klart jeg er sikker på det. Dette er verdens beste overnatting, ikke sant? Så på tide med en skummel fortelling. Skummel fortelling? Åh, det er veldig mørkt. Det må være helt mørkt til en skummel overnattingsfortelling. Kult! Det kommer til å bli verdens beste overnatting. Du, hvordan er den skumle fortellingen din, Georg? Den heter Dommedagståken. Det var en gang, det var en veldig skummel person som bodde i et veldig skummelt hus. Er jeg en potet, da? Nei, skal vi se. Vent, jeg har det. Ja, visst. Nei, stemmer ikke. Han har gjettet i over en time nå, Sam. Vil du ha et hint, sjef? Ja, glimrende. Du er noe man kan ha på seg, sjef. Jeg har det. Ja? Nei, det forsvant. Og så lagde den skumle personen et sånn veldig skummel grimas. Dukker dommedagståken egentlig opp i det hele tatt i denne historien, eller? Den er så kjedelig. Nei, det er den skumleste fortellingen jeg har hørt. Å nei, se der, det er dommedagståken. Ikke vær dum, Jon. Det er ikke tåke, det er røy. Og den kommer fra brødristeren! Jeg henter mamma og pappa! Jeg ringer brannmann Sam! Jeg har det! Jeg vet hva jeg er! Det må nok vente her, redd sjef. Flott gjort, Sam! Ok, Elvis, din tur! Er i farta! Stopp, Elvis! Press skituppene sammen! Unnskyld. Det var ikke like mykt som et fallende snøfnugg, eller hva, Penny? Nei, Elvis. En kjelketur ned en bratt skråning vil få skuespillerne til å se redd ut og gjøre filmen skikkelig skremmende. Ok, folkens! Hopp på akebrettet! Vi hører deg godt! Kjør ned denne lille bakken, og jeg følger etter og filmer, så det ser ut som om monstre jager dere nedover fjellet. Men onkel Sam sa at vi ikke måtte gå utenfor de sperrebåndene. Action! Men... Å, vær stille da, og se rett ut! Pass på, snøskred! Knallbra spill, folkens! Dere ser faktisk rett ut! Snøskred! Snø hva? Trygghet. Men, nei, døra er blokkert. Vi kommer ikke ut. Nei,
Et snøskred. Unger, her er alt i orden. Hallo? Jeg får nok ringe brandmannsang. Georg, Sara og Mandy er blitt tatt av et snøskred. Vi er på vei, sjef. Ok, folkens. Nå får vi brukt skiene. Vi får gå i sikksakk over hele skredområdet, sånn som vi øvde på. Hør på mottakeren deres. Når den piper høyere, så er ungene like ved. Den piper høyere, Sam! Vi nærmer oss! Hallo? Sara? Mandy? Hjelp! Onkel Sam! De er innesperret i hytta! Brannmann Elvis! Beklager, sjef! Herr Georg, er allting du trenger? Tusen takk, Mandy! Prosjektor? Forsterker? Spotter! En boombox! Glimrende! Den blir perfekt til min magiske musikk. Det er ingen kontakter igjen. Showet mitt blir ikke spektakulært uten magisk musikk. Kan du ikke bruke batterier i stedet for? Batterier? Men hvor mener du jeg skal få batterier fra, da? Jeg vet akkurat hvor. Det er hundrevis av folk! Skynd deg opp i boksen! Og kom ikke opp før jeg roper navnet ditt! Jeg skulle være i den store avslutningen! Det er til avslutningen! Hopp opp i boksen! Georg! Jeg er jo skittent og støvet! Showtime! Personredningseksamen! Praktisk prøve! Nummer 3. Penny, du slukker ilden fra bakken. Sam, du slukker ilden fra høyden. Og brandmann Elvis. Ja, sjef. Du har å redde dukken. Og med redde mener jeg ikke å kaste den i en busk eller slippe den i sjøen. Greit, sjef. Brandmann Elvis. Luft 100%. Brannen er slukket! Dukke, Dolly! Hallo? Der er du! Jeg skal ikke svikte deg denne gangen! Dukke, Dolly! Mer te? Takk, deres majestet. Brannmann Elvis! Oi, sånn! Mine damer og herrer, den urolige Georgski. Utrolige, utrolige. Den utrolig ulydelige Georgski. Så det blir som å fly, men uten å skulle reise noe sted? Det stemmer. Ser ut som skyskraperen stiger. Du kan se tretoppene. Nei, det kan ikke stemme. Huffa meg. Lille lammet har ikke noe førersertifikat. Skyskraperen flyr sin vei. Så, du kommer deg ikke over Pontypantyfjellet likevel da, Mandy? Nei, men det gjør lille lammet. Heia, lille lammet! Nei. Han tygger på tauene. Han kan falle i bakken. Vi er nødt til å ringe brannmann Sam. Lillelammet har lettet til jords luftballong. Og det er ingen godkjent fører ombord. Lillelammet har lettet til jords luftballong. Og det er ingen godkjent fører ombord. Skyskraperen er på vei mot Pontypandyfjellet.
Vi må komme oss til fjelljernbanen litt fort. Tom, vi trenger helikopteret. Nå. Jeg kan se dem! Der er Lillelampe og Skyskraperen! Åh! Han har tygd over et av repene! Der er de! Hold den stødig, Tom! Jeg prøver å bruke gripedrengen! Det skal bli som... Ser ut til at du bare har tid til ett forsøk til, Sam! Var det ikke noen ting om en bøtte? La, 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 stopp, stopp, stopp! Vi starter igjen. Og en, to. En, to, tre, fire. Jeg tror ikke det rimet kommer til å hjelpe dem, Sam. Nei, Elvis. Ikke jeg heller. Dere vil ikke tro dette her, altså. Nå, dette metallet kalles natrium. Se hva som skjer når jeg legger det i vann. Er det alt? Har jeg gått glipp av noe? Ikke egentlig. Det var veldig fint, Jon. Vent! Frøken Chen, kan du lage større flash? Kanskje hvis du brukte masse natrium? Sett deg ned, takk, Jon. Hei! Hvem vil spille mer fotball? Ikke inne, Sara. Jeg henter moppen. Sara, du har ødelagt naturfagsselskapet mitt helt. Har jeg ikke! Det var bare et uhell. Nei! Pappa, det er natrium! Hva om vi får det til oss? Nei, det var det som ikke skulle skje. Jon har rett. Alle tar det med ro og går ut. Kom nå! Men det begynte jo akkurat å bli bra, jo. Jeg ringer brannmann Sam. En kjemibrann i Bronwyns kafé? Det er en kjemibrann i Bronwyns kafé! Men vi er der! Nei! Min Georg! Kom igjen, vi drar! Litt tilbake. Stødig. Pass opp! Vær forsiktig, da. Slangene har hengt seg fast i stanga. Ta det med ro, Sam. Vi har alt under kontroll. Au! Au!
Jeg tror den stangen er litt for lang. Du bør nok skjære av litt. Akkurat det samme tenkte jeg. Jeg henter en sag. Og jeg henter en hjelm. Aha! De finner meg aldri der inne. Aldri i livet. Kanskje han er god til å gjemme seg? Som den usynlige mannen. Han må være her et sted. Let videre. Jeg sa jo jeg var god. Å nei, maur. De kravler opp leggen min. La maur i buksa. Hvor kan han være? Vi har lett overalt. Se der. Det var det. Pølsene er ferdige. Hva er det? Jeg er ut herfra! Den stokken høres som Gia. Pass opp, Dolly! Trevor, du reddet mitt liv. Jeg hater å leke gjemsel. Georg, min lille engel! Hva har skjedd med deg? Georg, se på primusen! Nei! Jeg får nok ringe brannmann sammen. Det var det. Perfekt. Står som en påle. Godt gjort, karrer. Og ikke et øyeblikk for tidlig. Det er skogbrann, og Trevor, Dolly og ungene er fanget. Det er skogbrann, og Trevor, Dolly og ungene er fanget. Paris! Nei, hva skal vi gjøre nå da? Hun holder seg visst langs kysten. Ja, hun bryr seg ikke om at sjøen er litt røff. Vent nå litt. Hva er det? En robåt. Det er Georg og Mandy, og de driver mot klippen. Men hvor? Det er jo masse klipper langs kysten. Se der, de er ved fyrtårnet. Georg og Mandy er i en robåt, og de driver mot klippen ved fyrtårnet. Oppfattet, de er på vei. Knust i små biter! Jeg kan ikke gå nærmere. Da sender bølgene oss inn i klippen også. Hold henne stødig. Klar, Tom? Jeg er klar. Trekk opp nå! Sånn, ja. Tilbake til Neptun, Tom. Hva med meg, da? Ikke vær redd, Georg. Jeg kommer tilbake. Hjelp! Har det. Slapp av, Georg. Du er trygg nå. Godt dere er i trygghet. Men dere skulle aldri dratt ut til sjøs alene. Jeg er lei for det, Sam. Det var min feil. Jeg ville så gjerne se skilpadden. Nå er det for sent. Slapp av, Mandy. Du kan komme hit når du vil og se hva den holder på med. Se, nå er hun under vannet. Wow!
se på det etter det som skjedde. Vi satt i den båten, gynget opp og ned, venstre og høyre, bakover og forover, og snurret rundt i de fæle bølgene. Brannmann Elvis kyllingpasta later til å røre på seg. Unnskyld meg. Kjenner dere Brannmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en alt mulig mann. Brannmann Sam, du kan stole på han.